Nå skal jeg gi deg en liten introduksjon til appen FaceApp. I 2019 var det veldig mye snakk om denne appen, da den var den mest populære, men det var også snakk om dette her i forhold til hvordan den faktisk behandlet bildene dine. Og som du ser inne på appen hos meg nå, så spør den om jeg vil la han få tilgang til bildene mine. Og det velger jeg å ikke gjøre, fordi jeg er skeptisk til hvordan denne tjenesten behandler bildene mine. Men jeg har et alternativ. Så hvis jeg ønsker å prøve den ut uten å gi tilgang til bildene mine, så kan jeg trykke på dette fotoapparatet. Og på den måten så kan jeg ta et bilde av meg selv, titte pent i kamera. Og så trykker jeg på «Use». Nå tar det litt tid mens bildet prosesseres. Det eneste denne tjenesten nå har tilgang til, det er dette ene bildet. Den har ikke tilgang til de andre bildene. Så her kan jeg trykke og titte litt på forskjellige ting da. Kan jeg se på hvordan jeg smiler enda mer, og det var jo ikke så veldig forskjell. Så la oss heller titte på denne som heter Age. Og da kan jeg velge om jeg skal bli yngre eller eldre. Så nå prøver jeg old. Og jaggu, så ble jeg ikke en gammel gubbegett. Da trykker jeg på apply nede i høyre hjørne. Når jeg nå skulle lagre, hadde det vært naturlig å trykke på pila oppe til høyre, men problemet er at den er knyttet knut til tjenester som jeg må logge inn på forhånd. Så jeg velger nå å ta en X her, for å fjerne den, og så skal jeg steden vise dere en workaround, hvordan man kan få tatt dette bildet. Så det jeg gjør nå er at jeg tar på skjermbildet av dette bildet med min iPhone, så trykker jeg på bildet nede, og som dere ser så er det allerede på et utklippsnivå, og så gjør jeg dette bildet bare mindre på denne måten, og så trykker jeg på ferdig og arkiver til bilder. Og da har jeg fått lagret dette bildet uten at jeg har måttet knytte min identitet til tjenesten. La oss titte på litt andre løsninger. Som dere ser så er det en del pro-løsninger som du betaler penger for. Men jeg kan jo for eksempel legge til meg selv med et skjegg. Og der ble jeg grå og skjeggete gitt. Jeg trykker cancel, går tilbake. Skal vi se hvordan jeg ser ut med hår da, hvis den vil tilby meg noe hår. Og jaggu, så fikk jeg ikke litt hår også. Kjempebra. Jeg tar cancel igjen. Her ser det ut som jeg kan få på meg noen briller. Og jaggu fikk jeg ikke briller også. Og på samme måten så kan man ta skjermbildet. Hvis man ikke ønsker å gå for at man gir fra seg identitet, og eventuelt går for proversjonen.